Hvem er du? Jeg er Roy. Mitt navn er Sam, men bare kall meg Snik. Jeg er den skarpeste skytteren i storsivilisasjonsruiner. Jeg har mange års erfaring som skarpskytter og marinejeger. Ikke verst. Se her, her har du en juggernaut. Hva er det forventet da? Springvann? Nei, dette er skikkelig krutt. Denne her også. Vær så god. Nei!